Hallo, denne videoen kommer til å handle om selektiv mutisme. Jeg hadde selv selektiv mutisme fra barnehagealder til jeg var rundt 17-18. Da begynte jeg å komme ut av det. I denne videoen så kommer jeg til å prate litt om hvordan det føltes for meg å ha selektiv mutisme, hva jeg gikk gjennom. Men jeg kommer også til å prate litt om hva jeg mener hjelp meg til å komme ut av det. Og så vil jeg også prate litt om hva jeg sitter igjen med nå i dag. Kort forklart så er selektiv mutisme en tilstand der barn og unge konsekvent ikke prater i visse situasjoner, men prater fritt hjemme med sine nærmeste. For mange så kan det forstås som et uttrykk for stor grad av sosial angst. Som sagt så hadde jeg selektiv mutisme, og det ble oppdaget da jeg begynte i barnehagen. De som jobbet i barnehagen tok mamma til side og sa at hun Marte pratet ikke. Og mamma hadde jo aldri hørt om selektiv mutisme før, men de nevnte det. Og da gjorde hun på en måte research, eller fant frem det hun kunne finne frem om det da. Og merket jo når hun var mer observant i de situasjonene at det er nok det jeg har. For min del som barn, jeg kjente på veldig mange vanskelige følelser som jeg husket den dag i dag. Og jeg sa ting til mamma som at jeg kunne ikke ha på meg favorittbuksa mi i barnehagen fordi den hadde sånne sæler, og da måtte jeg spørre om hjelp, og det klarte jeg ikke. Jeg har også sagt i senere tid at jeg kan forstå at folk ikke forstår, fordi hvis du ikke har hatt det, eller hvis du ikke har vært i nær relasjon med noen som har det eller går gjennom det, så er det veldig vanskelig å forstå at du på en måte ikke klarer å snakke, og at det ikke er et valg. Og det er jo ting som jeg kjente veldig på når folk spurte meg, hvorfor snakker du ikke? Så spurte jo jeg meg det samme spørsmålet, hvorfor gjør jeg ikke det? Hvorfor får jeg det ikke til? Jeg husker også fra veldig tidlig alder en sånn sterk frustrasjon jeg hadde på at folk ikke fikk bli kjent med meg. For jeg hadde så lyst til at de skulle få bli kjent med meg. For jeg var jo veldig sånn, jeg tenkte sånn, jeg er jo litt morsom, og jeg er jo sånn og sånn. Men jeg bare klarte aldri å vise noen av de siden i barnehagen eller på skolen for de andre da. Og det synes jeg husker, jeg synes at det var skikkelig trist. Og det gjorde noe at jeg følte meg ekstra mislykket på en måte hver dag jeg gikk hjem og jeg ikke hadde klart å sagt noen ting. Men det er noe spesielt med barn, fordi jeg husker at til tross for at jeg ikke snakket noe særlig, så var det en gjeng, tre jenter, som bare tok meg inn. Vi ble kjempegode venner. Jeg snakket med de hvis vi var alene. Og de bare backet meg i alle situasjoner på en måte. De trengte ikke å forstå hvorfor jeg var som jeg var. De bare godtok meg. Og hvis det kom opp noen liksom bort til meg og var litt frekk og var sånn, hvorfor snakket ikke du? Eller hvorfor snakket ikke hun der? Så var de alltid veldig beskyttende. Så var jeg sånn, gå bort. Det skal ikke du bry deg om, liksom. Og det synes jeg er veldig fint. Sånn, jeg blir veldig rørt når jeg tenker på ting som det, at hvor heldig jeg var. Som bare, disse menneskene bare kom inn i livet mitt, disse barna som bare, ja, de bare brydde seg om meg uansett på en måte, og det var veldig fint å se, og jeg føler meg veldig heldig fordi jeg vet at det ikke er en selvfølge, men det er også en veldig sånn representasjon på hvor fin barn kan være da. Det bare er sånn, og det går bra. De bare tok meg for den jeg var. Det betydde nok veldig, veldig mye for meg i skolegangen min, at jeg ikke følte meg så alene, selv om jeg følte meg veldig, veldig annerledes. Jeg er jo veldig takknemlig for at jeg hadde mamma. Jeg og mamma hadde en veldig sånn åpen dialog om dette, at dette var noe jeg sleit med. Hun var aldri sånn, hvorfor snakket du ikke, Marte? Men jeg tror hun bare automatisk skjønte at jeg heller ikke visste at det bare var sånn. Det var blitt sånn, og det var noe jeg hatet. Det var noe jeg ville komme ut av, og hun ville hjelpe meg. Vi prøvde å finne løsninger der jeg kunne utfordre meg selv i trygge omgivelser, ikke ved tvang eller noe sånt, men at jeg var med på det da, og at jeg visste om det, så jeg kunne prøve, for eksempel prøve å si ja, eller prøve å nikke, eller vi brukte å dra på kafé hver lørdag, og der tok vi det på en måte sakte da, men vi begynte med at når vi sto i kafékøa og jeg ville ha kakao, så kunne hun se på meg, så skulle jeg prøve å nikke. Og så liksom, hvis jeg klarte det, etter hvert, så kunne jeg prøve å si ja.
Vi prøvde også å få hjelp, men det var ikke så veldig mange som forstod hva selektiv mutisme var. Så jeg føler meg veldig, veldig heldig som hadde hun mamma som tenkte på den måten hun tenkte da. Men jeg vil også si litt mer om de følelsene som jeg satt med. Fordi jeg følte veldig ofte at jeg ble sett på som dum, eller at jeg ikke forstod fordi jeg ikke snakket. Og det var veldig vanskelig. Fordi på en måte så var jeg veldig klar over at jeg fikk med meg mye mer enn det de andre fikk med seg. For de satt og snakket, og de tullet, og de var barn. Mens jeg satt og bare observerte hele tiden. Og selv om du har selektiv mutisme, så betyr ikke det at du forstår mindre. Tvert imot så tror jeg du får med deg enda mer. Og det var veldig vanskelig å ikke kunne si fra når noe ikke var greit. Og ikke kunne rekke opp handa og fortelle at du vet svaret, du også, når du visste det. Jeg følte meg ofte veldig utrygg på skolen, fordi jeg visste på en måte aldri hva jeg kom til. Og jeg følte at spesielt jo eldre jeg ble, jo mindre trygge rammer var det på en måte. Det var veldig få som skjønte at dette er et oppriktig problem, dette er noe jeg sliter med. Det er ikke et valg, det er ikke sånn at jeg ikke vil svare det, men jeg klarer det ikke. Bare at du vet at de du skal være med forstår hva du sliter med, det er så viktig, fordi med en gang blir alt mye tryggere, og det blir mye lettere for deg å på en måte utfordre deg da, på de tingene som du vil bli bedre på. Og jeg føler også at det veldig ofte er sånn at det er mye lettere, som jeg jo også kan forstå på noen måter, å hjelpe de som roper etter hjelp, ikke sant? De som er mest, de som er sånn, hallo, ser du meg? Mens de stille blir ofte oversett, selv om de også trenger å bli sett. De trenger hjelpa di, de trenger å føle seg trygg, men de står ikke og roper etter det. Og da kan det være vanskelig å på en måte skulle gi det ekstra da. Jeg vet at mange kanskje tenker at okay, hun er stille, så hun er veldig enkel å ha med å gjøre. Det er en forferdelig følelse å hver dag skulle gå til noe som føles så utrygt. Jeg kan jo tenke meg til at hvis jeg hadde fått hjelp av noen andre enn bare hun mamma, og hvis jeg kunne bli forstått på en annen måte på skolen, så hadde jeg kanskje ikke slitet i 17-18 år. Det er ganske lenge. Jeg sa jo litt tidligere om på en måte hva som hjalp meg. 100% eksponeringsterapi. Jeg hørte en plass, jeg husker ikke hvor jeg hørte det, men jeg føler at det bare satt seg fast. Og det er at, la oss si, hvis du har angst da, for å gå på butikken, og så, det du gjør er at du går på butikken, og så har du angst, og så går du hjem. Da kommer du jo alltid til å ha angst for å gå på butikken. Men det du må gjøre er at du må gå på butikken, du må være på butikken til angsten forsvinner, så går du hjem. Og jeg bare føler at det er en sånn beskrivelse som passer så godt da, til dette også, er at du kommer deg ikke ut av det, med mindre du står i det. Det er derfor også det er så viktig at de rundt deg forstår hva du sliter med. Fordi at du klarer ikke å stå i det hvis det hele tiden er uttrykt rundt deg. Det er derfor du må ha den tryggheten, sånn at du kan stå der litt lengre, og litt lengre, og litt lengre, helt til at du tenker sånn, oi, dette klarer jeg. Og det var uten tvil det som hjalp meg, men altså, jeg brukte jo lang tid, på en måte. Plutselig så kunne jeg tenke sånn, ok, dette er ikke like vanskelig lenger, og den dag i dag så er jeg jo helt kvitt det. Men det var, altså, det er en prosess, og man må bare forstå at en dag så får du det til, og andre dagen så er det liksom en nedtur igjen, da fikk du det ikke til. Og den skuffelsen kjenner jeg, den skuffelsen er forferdelig, og du føler deg skikkelig dritt. Men det handler bare om ikke gi opp, du må fortsette å prøve og prøve og prøve. Jeg vet også at for min del så hadde det veldig mye å si at jeg kom meg litt bort. Jeg begynte å reise, jeg fikk et modelloppdrag. Jeg signerte med et modellbyrå i Aten i en alder av 17. Og der sleit jeg fortsatt litt på skolen. Tankene mine var hele tiden, nå må jeg si noe, nå må jeg prøve å si noe. Altså, for meg selv så var det åpenbart at jeg fortsatt sleit. Og så fikk jeg denne muligheten, og så lot hun mamma meg dra. Fordi hun så vel hva det kunne gjøre for meg.
Og for min del så, det var kjempeskummelt. Men når jeg kom dit, så følte jeg at jeg ikke var hun som ikke pratet lenger. Fordi de kjente meg jo ikke. De tenkte jo bare at åja, du heter Marte og du er fra Norge og vi er alle her for samme grunn. Når jeg dro dit da og pratet med de som jeg plutselig skulle bo med fra Slovakia og Brasil, og så var de sånn, ingen reagerte når de hørte stemmen min eller når de hørte jeg snakke. Det var liksom helt normalt. Og da fikk jeg sånn, ok, det er ikke noe galt med meg på en måte. Dette går bra. Jeg husker jeg hatet ordet genert, fordi jeg følte alltid at jeg ikke var det. Men alle andre mente jeg var det. Hvis de sier at jeg er det hele tiden, så må jeg jo bare være det. Hvis det jeg sleit med betydde å være genert, så følte jeg jo at jeg får ikke til noen ting, fordi det var så hemmende følelse i hele kroppen. Men det var jo ikke genert, det var jo selektiv mutisme. Og det er derfor også jeg sier nå at jeg vet at mange, kanskje mange som sliter med det eller har hatt det, når de hører ordet selektiv mutisme, så får de en ekkel følelse i kroppen, fordi det betyr, det representerer det de har sletet med deg på en måte. Men for min del, når jeg hører selektiv mutisme, så får jeg på en måte en sånn, en god følelse. Fordi jeg husker når jeg fikk vite at på en måte, det var det jeg hadde, så skjønte jeg på en måte at, oi, ok, det er ikke den jeg er, det er bare noe jeg sliter med. Noe som jeg kan jobbe meg ut av, men det er ikke meg. Det er ca. 1% av barnbefolkningen som får den diagnosen. Men til tross for det, så er det veldig få som har hørt om den. Jeg husker at når jeg begynte å komme meg ut av det, og på en måte ikke sleit like mye som før, så kjente jeg på skam. Og at jeg ikke ville prate om den tiden jeg ikke snakket. Det er på en måte en litt sånn ond sirkel, fordi at det blir ikke snakket nok om, så folk skjønner det ikke. Jeg var jo på en måte flau over det også, fordi ingen skjønte, ikke sant? Så folk, jeg lurte på hva folk tenkte om hvorfor jeg ikke snakket. Men så en dag, veldig random, plutselig bare, jeg var i Thailand av alle plasser. Jeg var og gikk ute, så hadde jeg med meg PC-en min, og så bare tenkte jeg sånn, Nå vil jeg fortelle alle sammen hva jeg har slitet med, så de kan forstå, de jeg gikk på skole med, de som har møtt meg i en eller annen setting. Jeg vil at de skal forstå hvordan jeg hadde det, og hva det var jeg slitet med. Og så gikk jeg på Starbucks i Thailand, og så skrev jeg et blogginnlegg der jeg skrev om selektiv mutisme, og at det var det jeg hadde hatt. Den følelsen var så fin. Jeg følte at jeg bare la frem alt. Og så vil jeg bare si, fordi denne gangen når jeg faktisk bestemte meg for å skrive om selektiv mutisme, så var det også første gangen jeg på en måte satt meg ned og søkte. Altså jeg leste skikkelig om selektiv mutisme. Og så var det en ting jeg fant som bare, som jeg har tatt med meg videre da. Og da var det noen som hadde skrevet de positive siden av å ha eller ha hatt selektiv mutisme. Det var da ting som at du er veldig flink å observere og lese mennesker. At du har veldig mye empati og du er veldig kreativ. Du blir veldig flink til å se ting rundt deg, både mennesker og alt annet. Til tross for alt, det er alle de årene så ville jeg ikke vært uten det. Fordi at jeg er sånn som jeg er på grunn av det. Og jeg er veldig takknemlig for det. Når alle andre prater og gjør de tingene, da, så sitter du der og observerer. Og du ser hvordan folk reagerer. Du på en måte ser følelsene deres på en annen måte. Og fordi at du også sitter der og er så redd når du er yngre, så blir du veldig flink til å lese situasjoner. Hva er det som kommer til å skje nå? For å beskytte deg selv da, men hvis du klarer å ta med deg alt det videre, så ja, da får du også mange fine egenskaper da, som du ikke ville hatt ellers. Det er veldig viktig for meg å bare nevne det til slutt. På grunn av alt det du står i og har stått i, så har du også fått positive ting ut av det, i deg som menneske. Og du kjemper hver dag, og du er på en måte et barn. Jeg føler at man får en indre fight da, som mange ikke har. Dette er ikke en situasjon dere kunne velge. Det er ikke
ingen av dere har valgt å ha selektiv mutisme. Det er noe dere fikk, og jeg tror dere fikk det fordi at dere er sterk. Du kan bli et så mye bedre menneske på grunn av det som har skjedd. Og jeg bare håper at dere kan se det fine i alt som gjør dere, og at dere ikke mister håpet. Det er veldig viktig. Det er det viktigste. Jeg håper du fikk noe fint ut av denne videoen, og at du enten har en større forståelse for selektiv mutisme, at du ikke føler deg alene hvis du har det, eller at du kanskje forstår noen som du vet har det litt bedre. Ja, takk for at du så på. Ha det!